Dette er Didrik Pettersen. Til tross for at han snart er 60 år, har svagt hjerte og er dårlig til bens og alltid går med store kontantsummer på seg, er han aldri redd for å gå gjennom byens skumleste strøk. Bruk hode. Bruk hairbag. Toppen av sikkerhet fra Uniforsikring. Visitten kommer! Visitten, visitten, visitten. Å, jøss, er klokka 19. Bli kvitt akkevitten. Hvordan står det til morse i dag, da? Takk, vi har det bra. Vi får middagsmat hver tredje dag. Og sengen den deler vi på. Vi ligger her tå imot tå, for her har de dårlig råd. Ja, her må bevilgningen økes. Her har du en tier fra staten. Og så må jeg få 5 kroner igjen som egenandel. Egenandel. Nå er den jakku meg gått opp igjen. Hva bruker den pengene til når de stadig må operere uten bedøvelse? Dette ser ikke bra ut. Det er ikke tekstfri, vel? Og krykker, og krykker, og krykker går stadig vekk i stykker, i stykker, i stykker. Og ikke alle piller, ja piller, ja piller er bare mot basiller, basiller, basiller. Andersen, vi må våkne. Det er tid for sovepillen. Torsken kommer nå. Ja, men her får vi den alltid rå. Og sprøytene setter vi selv, og tømmer vårt bekken hver kveld av mangel på personell. Ja, alt må vi gjøre selv. Dette må det kunne gjøres noe med. Må det finnes en lege, jeg? Og mangen, ja mangen, ja mangen har sengen sin på gangen, på gangen, på gangen. Og blir det trangt om plassen, om plassen, om plassen, så må vi på terrassen, terrassen, terrassen. Ja, nå har du jo med egne øyne sett hvor dårlig det står til her på sykehuset. Hva mener de kan gjøres? Nei, dette var ikke bra. Ta 2 Dispril, og så ring meg hvis det ikke blir bedre. En annen som jeg har...